Vanlige tall kan vi jo gange sammen, eller legge sammen, eller trekke fra. For eksempel 7 pluss 2 er jo 9, og 11 minus 5, det pleier å bli 6. Og på samme måte så kan vi gange sammen brøker, eller ta en brøk delt på en annen brøk, eller en brøk minus en annen brøk. Så de reglene for å regne med brøk på den måten tenkte jeg å gå gjennom her. Det første vi starter med, det er egentlig det som er lettest, og det er å gange sammen to brøker. Så vi har et eksempel her, for eksempel 2 tredjedeler ganger med 5 tredjedeler. Så da skriver vi opp brøkene sånn, så skriver vi gangetegn mellom det. Og regelen for det med å gange to brøker, det er at vi tar teller gange teller, 2 ganger 5, og så tar vi delt på nevner gange nevner, nemlig 3 ganger 3. Og 2 ganger 5, det er 10, og 3 ganger 3, det er 9. Så svaret her, det blir 10 nideler. Så 10 delt på 9 er det samme som 2 tredjedeler gange 5 tredjedeler. Så vi kan godt skrive opp en regel her, eller vi kan skrive reglene ned gjennom her. Regler. Så for gange to brøker så kan vi si gange teller med teller og nevner med nevner. Neste eksempel er hvis du har en brøk ganger et tall, et helt tall. Skal vi se på det. For eksempel 2 tredjedeler gange 4. Hvordan kan en regne ut det? Jo, altså 4, det kan vi skrive som 4 delt på 1. Vi kan skrive et tall som en brøk. Alle hele tall kan vi skrive som en brøk ved å bare dele på 1. Så jeg kan skrive det 4-tallet der som 4 delt på 1. Fordi 4 delt på 1, det er 4. Jeg bare skrev det som en brøk. Og nå, når jeg har skrevet på denne måten her, så kan jeg bruke den regelen som jeg hadde her oppe. Nemlig å bare gange teller med teller og nevner med nevner. Så her blir det 2 ganger 4, og så blir det delt på 3 ganger 1. Så jeg får 2 ganger 4, det er 8, og 3 ganger 1, det er 3. Så da er regelen å gange telleren med tallet. Neste eksempel, jeg prøver også å gi mer og mer vanskelige eksempler, eller regler. Gange er lettest. Nå kommer det regelen med å dele. En brøk delt på en annen brøk. Og det eksempelet som jeg tenkte å ta da, det er 2 tredjedeler, og så skriver jeg delt på 5 tredjedeler. Og regelen for det er rett og slett å gange med den andre brøken snudd opp ned. Det er en veldig merkelig regel at det er sånn, men jeg går ikke inn på det akkurat i den videoen her. Men vi kan skrive lik her, så kan vi bytte ut deletegnet med gangetegn, og så kan vi sette denne brøken på høyre side her opp ned. Så vi skriver her 3 delt på 5, i stedet for 5 delt på 3. Teller når nevneren bytter plass. Og når vi først har byttet ut del med gange, og byttet på den til høyre, så har vi fått gange, og da kan vi bare bruke den regelen som vi har lenger oppe, nemlig 2 ganger 3 delt på 3 ganger 5, som blir 6 delt på 15. Så regelen her er rett og slett gange med den omvendte brøken. En brøk delt på en annen brøk, det er det samme som den ene brøken gange den andre brøken. Men det viktige er å kun snu den brøken til høyre her. Du må ikke snu den til venstre. Det er ikke lik 3 todeler gange 5 tredeler. Det er kun den til høyre du skal snu, og så bytte del med gange. Neste eksempel. Vi kan jo ta en brøk delt på et tall. Nå har vi jo tatt en brøk delt på en brøk. La oss ta en brøk delt på et tall. Så hva med 2 tredjedeler delt på 4? Vi kan bruke samme knep som lenger oppe, ved å skrive det 4-tallet som en brøk. Alle hele tall kan vi skrive som en brøk ved å bare dele på 1. For det tallet delt på 1, det er lik tallet selv. Så vi kan skrive det her som 2 tredjedeler delt på 4 delt på 1, eller 4 eiendeler. Og så kan vi bruke den regelen her oppe, nemlig å snu den brøken til høyre. Så vi får 2 tredjedeler ganger med 1
fjerdedel. Og 2 ganger 1, det 2. Og 3 ganger 4, det 12. Ja, jeg skriver ikke opp reglen på det. Det samme triks som i sted. Neste kan være... Ja, det kan godt. Nå har vi jo tatt en brøkdel på et tall. La oss ta et tall delt på en brøk. Se som det er. For eksempel 4 delt på 2/3. Ok. Ja, det er jo fristende å bruke den der knep igjen. Vi tar 4 eiendeler delt på 2/3. Og da har vi en brøkdel på en brøk. Det kan vi. Det er bare snu den brøken til høyre. Så vi får 4 delt på 1 ganger 3 delt på 2. Som er lik, altså 4 ganger 3, det er 12. Og 1 ganger 2, det er 2. Så jeg har spart det som er litt vanskelig til slutten. Det er ikke så veldig vanskelig, men det er kanskje det vanskeligste når det gjelder å regne med brøk. Og det er å legge sammen eller trekke fra brøk. Så en brøk pluss en annen brøk, for eksempel. Skal vi se først på brøk der nevnerne er lik på det som skal legges sammen. Så et eksempel. Så vi har 2 brøker med lik nevner. Vi har 1/3 pluss 2/3. Regelen på det er at vi tar og legger sammen tellerne. 1 pluss 2. Og så lar vi nevneren stå sånn som den er. Det blir ikke 3 pluss 3 lik 6 her. Det er en veldig vanlig feil. Det er snakk om tredjedeler her. Her har vi 1/3, så legger vi til 2/3. Da får vi 1 pluss 2/3. Så vi får 3/3 til svar. Og 3/3, det er nøyaktig 1 heil. 3 delt på 3 er 1. Så en regel på det her er, legg sammen tellerne, og nevneren står. Det er tredjedeler vi legger sammen her. Da er det tredjedeler som er i svaret. Og her er jo forkortet eller utført denne delingen, at det blir rent til slutt. Og det aller siste, det er hvis vi skal legge sammen brøker der nevneren ikke er lik. Så skal vi se hvordan det blir. For eksempel 1/3 pluss 5/2. Nå er ikke nevneren lik, så vi kan ikke bruke den regelen her oppe, i hvert fall ikke med en gang. Så vi er nødt til å gjøre noe her, sånn at vi kan bruke den regelen her oppe. Og det som vi er nødt til å gjøre nå, det er å få de to nevnerne til å bli like. Vi har ikke bare sett de like, vi må gjøre noe spesielt. Og det som er standardknepet da, det er å utvide begge brøkene, slik at nevnerne blir like. Og en måte å gjøre det på her er at hvis jeg tar 3 ganger 2, det er 6. Og 2 ganger 3 her, det er jo 6. Så jeg vet at jeg kan få 6 i nevneren på 1/3 ved å gange opp og nede med 2. Så jeg utvider denne brøken her med 2. Ganger med 2 oppe og ganger med 2 nede. Mens den brøken til høyre her, her vil jeg jo ha 6 i nevneren. Og da kan jeg gange opp og nede med 3. Så jeg utvider denne brøken her på en annen måte for å få 6 i nevneren her også. Så la oss se på det, hvordan vi kan føre det. Så vi skal utvide den første med og ganger med 2 opp og nede, så vi kan ta 1 ganger 2, delt på 3 ganger 2. Og så skal vi ha denne med 6 i nevneren, da må jeg gange opp og ned med 3. Så jeg får 5 ganger 3, delt på 2 ganger 3. Og da får jeg nemlig 6 på begge. Så 1 ganger 2, det er 2. 6/6. Så får jeg pluss 5 ganger 3, det er 15. 15/6. Og nå kan jeg bruke den regelen som vi lærte her oppe, nemlig at når vi skal legge sammen brøker med lik nevner, så legger vi sammen tellerne, og så lar vi nevneren stå. Så det blir 2 pluss 15 i telleren. 2 pluss 15. Og så nå skal nevneren stå. Det er 6/6 vi snakker om nå. Og det blir 15 pluss 2, det er 17/6. Så 1/3 pluss 5/2, det er det samme som 17/6. Så regelen her, kan skrive det. Jeg har mistet litt plass her, så jeg skriver det på bunnen her. Regelen her.
Så ja, det blir litt sånn lang tekst her, men utvid en eller begge brøkene, så de får lik nevner. Så legg sammen med metoden over. Hvis vi for eksempel hadde 5/6 her, så hadde vi kun trengt å gange opp og ned på den første metoden for å få 6/6. Da hadde begge hatt 6/6. Så i noen ganger så trenger man ikke utvide begge brøkene, sånn at den får lik nevner. Hvis man kan få den ene nevneren til å bli lik den andre nevneren ved utviding. Så det som er vanskelig med den, det jeg har gått igjennom her, den videoen her, det er at det er veldig mye å huske på. Og det går veldig fort. Så man bør se den videoen her noen ganger. Men ser jeg jo den neste videoen, da viser jeg en del eksempler på å bruke de reglene her for å regne på en del brøkoppgaver.